Egil, datasupport. Ja, hei, det er Bjarte Kjøstheim fra P3 som ringer. Så? Ja, det er Bjarte fra P3. Det er mottatt, Bjarte fra P3. Capisce 10-4, so what? Ja, og jeg, du, jeg har klart å glemme passordet til maskinen min. Jesus H. Christ, ass. Dere er radiofolk, ass. Fuckery fuck. Hva slags utdanning tror du jeg har, Kjøstheim? Nei, det... Nei, jeg aner ikke jeg. Noob, ass. Tror du jeg har bachelor i informatikk og master i datateknikk for å nedverdige meg selv til å sitte og svare på fittefjertspørsmål fra fjollebukker som deg? For å si det på en annen måte, Kjøstheim, jeg kan hacke og sette datasystemet til Pentagon og si at jeg er ute og spill med bare noen enkle klikk på musa. Og så ringer du meg bare fordi du har glemt passordet ditt. Leave me in the forest to die, ass. Ok, ja, men jeg ringte jo bare nummeret til datasupport, så da regner jeg kanskje med at det da kunne hjelpe meg. Du er ikke... Hold your horses, du er ikke kjendis, Kjøstheim. Du vet det, ikke sant? Du jobber i radioen. Du er lame, skjønner? Du kan ikke bare ringe rundt på NRK og kreve at folk skal stille opp for deg i hytt og pine, ikke sant? Jeg kjenner mektige folk her i NRK som er skikkelig kjendiser. Profiler som folk der ute vil ha offret armen sin bare for å møte. Og jeg har med dem å gjøre hver fuckings dag, Kjøstheim. Ja, ja, men ja, jeg skjønner jo det at det er stas å snakke med kjendiser, altså. Jeg skjønner jo det, altså. Stas for meg? Det er ikke stas. Jeg ble ikke starstruck av å se Anne Rimmen fra sporten i kantina og slå av en prat med hun om løs og fast. Altså, jeg ble ikke beklemt av å møte Jon Almos og Knut Nærum og Linn Skåborg i heisen. Det er dagligdags som bare faen, ikke sant? For meg da. Andre ville kanskje blitt flau av starstruck. Ikke meg, nei. Og hvis du tror det, Kjøstheim, så kan du bare dra til helvete med deg, for jeg ser på kjendiser som vanlige folk, akkurat som deg og meg. Ja, men det er greit det, Egil. Det er greit det, jeg skjønner det. Egil, vet du hva jeg heter, liksom? Ja, vel. Hallo, hallo, på fornavn, liksom. Det er helt kult det, Bjørte. Hvordan vet du hva jeg heter, liksom? Er det noen som har nevnt meg, eller? Har Christine Koth sagt noe om meg, liksom? Eller kanskje hun litt fine i FBI? Er det hun som har sagt noe? Eller, faen, dere babler og sladrer som en jævla syklubb. Er det Gelius? Kjenner du Jon Gelius? Jeg har vært hjemme hos Jon Gelius, ja. I gangen hans, hvertfall. Fulgte unga hans hjem fra skolen en gang. Han ble ikke så jævla blid for det, da, Gelius. Men jeg har vært hjemme hos den. Yes, sir. Spør om jeg har vært hjemme hos Jon Gelius, da. Ja, har du vært hjemme hos Jon Gelius? Ja. I gangen, hvertfall. Det er innenfor døra, så jeg kan med rette si at jeg har vært hjemme hos Jon Gelius. Ja, ok. Men du, kanskje kan prate med noen andre om passord og sånt, da? To sek, Bjørtus. Incoming. Ok. Ja, det var bare Nina. Oving, som ringte fra Dagsrevyen, hadde en major server-crash som jeg bare må kikke på. Sitter og surfer på hardcore på jobben der, mann. Akkurat som deg, det er helt vanlig. Men du, kanskje jeg skal bare prøve å restarte maskinen? Restart? Ja, good luck med det, Kjøstheim. Du kan bruke svenske metoden så mye du vil, men passordet, det må du alltid ha, eit. Jeg kommer opp til deg, Bjørte, så kikker jeg på deg. Har du melk i kaffen, du, eller? Nei, jeg drikker ikke kaffe, men du, vi kan ta det over telefon. Ikke komme opp. Noob, ass. Det er ikke noe morsom. Jeg har aldri hørt på programmet ditt, bare så du vet det. Skal du noe til helgen, forresten? Det, vi tar det når jeg kommer opp. Se, Bjørte. Ha det. Ha det.